Man har liksom ikke lov til å tenke sånn, ikke sant? Og i hvert fall ikke som kvinne. Det starter med at Medea får vite at hennes mann, Jason, har gifta seg med datteren til kongen i Korint. Hun sitter jo igjen med en enorm smerte, ikke sant? Hun har blitt landsforvist, hun har mistet mannen hun elsker, og hun har ingen sted å dra, rett og slett. Så jeg tror det er for mye smerte for et menneske til å klare å bære. Og det ender jo opp med at hun dreper sine to barn som hun har fått med Jason. Det som er veldig gøy med Kjersti, det er jo det at jeg, altså hun skaper veldig tidlig et rom hvor i hvert fall jeg mister sånn selvsensur på en måte. Hun er jo kompromissløs, hun er jo på et vis. Hun er jo veldig sånn konfronterende og rå, som er skummelt, men også jævlig deilig. Vi skal jo også jobbe med en tekst som vi skal få av Athena Farrokhzad. Hun er svensk-iraner, aktivist og forfatter, poet. Så det blir veldig spennende å se hva hun tilføyer da, denne 2500 år gamle teksten. Det som er så fascinerende med Medea da, det er jo det at hun nekter på en måte å la seg definere kun som datter, eller mor, eller kone, eller en slags sånn omsorgsperson. Da. Hun mener sterkt at hun har en egen verdi som gjør henne farlige. Hun dreper jo sine barn. Ikke bare en hevnforsøk, men et slags sånn, sant, opprør på en måte. Og et slags sånn frigjøringsprosjekt. Og det er jo forferdelig, ikke sant? Men det er jo også sykt fascinerende. Det er litt av en oppgave vi har foran oss.